Så tarmen og fordøyelsessystemet, hva du spiser, også ganske mye å si på hvordan på søvnkvalitet da. Absolutt, og jeg har hørt masse podcaster, og jeg hørte det jeg snakket om det, og fladsett og alt mulig, altså liksom, det er de trendene som er noe med fasting og sånn, og jeg merker jo at jeg liksom delt på det, fordi at jeg synes det er noe som er veldig interessant, og jeg er helt åpen for all vitenskap og ny forskning, og liksom, det vi har jo ikke alltid, selv om vi tror vi har fasiten, så er det ikke nødvendigvis sånn. Men så merker jeg jo også hvor mye det påvirker da, og det er jo en ting som er litt farligere å snakke litt sånn løst om, fordi at det er så mange som sitter og tenker, åja, men jeg synes jo han er kul, der vil jeg gjøre det samme. Og i hvert fall hvis du er kvinne, liksom, da blir du hun som påvirker noen til å bli spiseforstyrret omtrent da. Sånn at det synes jo er mye vanskeligere, og til og med jeg, som når jeg hører på dere snakke om det, så blir jeg negativt påvirket, fordi at selv om dere liksom tenker nå beskylder ikke det for noe altså, men jeg bruker det som eksempel, men altså liksom, at man blir bevisst på det, ja, shit, ja, dette er en greie, og så selv om da kanskje den som videreformidler den kunnskapen han har fått om tematikken, og dette er bra for de sånn og sånn, så er det bare liksom, det er så utrolig lite bruddstykke da, at man har ikke nok kunnskap til å bruke det riktig selv. For det er ikke sånn at da går jeg og kjøper den boka og lærer meg akkurat det du har lært, liksom. Ja. Så da er det sånn, det er så utrolig kort vei for at jeg bare tar bitteliten ting, sånn, åja, man skal ikke spise før klokka ett. Da må jeg slutte med det. Så det er så mye farligere å snakke om de tingene der, når det er liksom litt opp i lufta, og mange er uenige, og liksom. Så det passer meg i hvert fall veldig for å snakke om selv, da. Men jeg synes jo det er veldig interessant, men jeg merker jo også hvor kort vei det er før jeg blir veldig liksom påvirket og tenker, det må jeg også prøve. Det er det som er så mye med ernæringspodcast, diskusjon og alt mulig sånt. Alt bunner veldig fort ned i det som er liksom mange, eller veldig mange store problemer, er at de er overvektige og vil gå ned i vekt, og så handler det fort av at de vil på døde liv liksom finne snarere veien for å gå ned i vekt. Men faste er jo sånn, jeg synes faste er en ganske dårlig idé hvis du skal gå ned i vekt. Altså for meg handler det om helt andre ting, og det er sånn der fort gjort at man liksom fasting bare sånn, ja, men de suksesshistoriene hører ofte som gikk ned 10 kilo på 2 uker fordi han begynte å faste, så er det sånn, ja, men ok, men det er ikke fast, vi faster jo ikke for å gå ned i vekt, det er jo helt andre liksom, type ting som er fascinerende med, sånn som for eksempel, la tarmen hvile, la celler reprodusere seg, finne liksom, hvor setter pris på mat, masse sånne aspekter som er liksom helt, altså jeg er jo en tynn fyr, for meg er det sånn, hvis jeg skulle vært opptatt av at fasting skulle vært bra for å gå ned i vekt, så hadde det vært helt krise for meg. Men en eller annen grunn så er det sånn, med en gang det er nye type sånn ernæringsoppdagelser eller fenomener, så krosser det så fort over på sånn, ok, men hva handler det her med sånn på vekttap å gjøre? Hvordan kan vi koble det her sånn? Nei. Og det er sånn, så alt blir sånn infisert av den der vektnedgang, både hysteri og at det er så jævlig populært, ikke sant, på selve avisene, så det er en grunn til at nettavisene har så ofte saker på det. Fordi folk er liksom, kanskje desperate, nysgjerrig, interesserte for å liksom finne den shortcutten til å gjøre det, så er det sånn, og det synes jeg er så kjipt med den faste greia, at det er sånn, det er alle de aspektene som jeg synes er interessante, og som jeg tror er det viktigste og de beste, mest hensiktsmessige tingene man kan ta med seg fra fasting, er de kjedeligste tingene å kommunisere, som ikke er mulig å selge så veldig godt, ikke sant? Bare sånn, sett pris på mat, prøv å selge det, liksom. Altså det er, men prøv å selge vekten en gang, det er juicy. Ja, og det er det folk vil ha, for det, og da er vi tilbake til quick fix i form av piller og alt mulig, at liksom folk vil jo gjerne se ut på en viss måte, man vil ha en viss type kropp, og da må man spise en viss type mat, og så videre, og alle vet det. Men fordi at man da ikke orker å offre det tar, så tar alle disse der korte snarveiene som er slanking, og som media hele tiden selger, og det er det som jeg synes også er så trist, fordi at det er jo lett, og nå ser jeg masse sånne, sorry at jeg sier det, altså unge, uvitende gutter på TikTok som bare er ute og fri mellom, bare sånn, folk som er så tjukke, bare spiser mindre kalorier, bare sånn. Har dere hørt om noe som heter psykisk altså, helse, og hvor folk kommer fra, hva du har lært i barndom, liksom? Det er ikke bare kropp og kalorier inn og ut, det er hvor du kommer fra, hvordan du har lært å håndtere mat og følelser, og det er, liksom, det er så mange ting som er betinget fra barndom, da, som man ikke bare kan liksom, du må bare slutte å spise. Nei, du må gå til psykolog og snakke med noen. Det samme som
så när vi snackar om övervikt och liksom slankoperationer och sånt då så är det väldigt många som självklart som har blivit väldigt överviktiga som blir tillbud slankoperation som jag tänker så sånn det är så otroligt enkel lösning och jättefarlig lösning för att det är en grund till att man har blivit överviktig det är inte bara för att man har grejer alltså det är ju liksom det man har spist av en grund och det är ofta för att det kommer från ett ställe man har kanske upplevt något traumatisk det visar ju forskning också det är väldigt ofta ett trauma som gör att man får ett en viss typ av spismönster och istället för att liksom gå tillbaka och snacka om vad är det som har skett vad är grunden till att det har blivit så och kanske prova att rydda upp i det så ska du kutta en del av magsäcken men inte lära upp något nytt och hur tankemönster kan man ska göra hvis man upplever något som är vanskelig i vardagen istället för att spisa göra något annat så då bara kutter du av en del av magsäcken så går du massor ner i vikt men du lär dig du får några nya verktyg till hur du ska hantera känslor den dagen du blir ledig igen som gör att alla dem eller inte alla dem men en väldigt stor andel av dem som har fått en sån typ av slanke operation går upp igen i vikt börjar att dricka flöte alkohol för att man bara sån man blir desperat då. Så det är ju bara massa bortkastade resurser istället för att liksom tänka på vad kan vi göra för att hjälpa det och få orden på hur man spiser istället för att bara liksom vi måste kutta en del av kroppen din för att du är för stor alltså det är så bakvänt då. Och det jag syns ju media är ju väldigt skyldig där liksom för de ska sälja dessa snabba kuran och det är ju också som alla säger det är en grund till att slankindustrin är världens rikaste det är för att den inte funkar. Vi gör det om och om igen hela livet och blir ju lyckliga. Och det ja så det